Kenneth. Kutt ut av deg. Kutt ut, altså. Kutt. Ja, vi kan ikke uenige da. Det svenske som får disse Roto 580-ene. Han prater med, han får 5,5 tusen på 422. Nei, men jeg skjønner ikke at han får det, men han hadde to. Det ikke to problemer. Ja, han... Det var mest opp, han... Skal jeg se om... Må vi se om vi... Vent da.